Velkommen til iToys verden. Nå er du sikkert ivrig etter å sette i gang, men hvis du ikke har spilt noe spill som bruker iToy før, er det noen få ting du må vite for å få mest mulig glede av det. Det er egentlig svært enkelt. Det du trenger er en PS2, en TV og... altså, en spiller. Ja, akkurat, du passer bra. Først plugger du kamera inn i en av de to USB-portene på PS2-konsolen. Så plasserer du kamera ved midten av TV-en, enten under eller rett over. Bare gå bakover 1,5 til 2 meter. Det var bedre. Du må passe på at bildet av deg er midt på skjermen. Hvis det ikke er det, må du vippe kamera opp eller ned til det er det. Du trenger ikke å flytte hele kamera. Hvis du er litt uskarp, kan du fokusere med skiven på kamera. Så det viktigste. Du må framstå tydelig på skjermen. Juster derfor lysene i rommet slik at du ikke blir for lys eller for mørk. Men ikke vær engstelig. Et rødt lys slås på kamera hvis du er for mørk, og da gjør du deg selv litt lysere. Nå er du klar til å spille. Det finnes ingen håndkontroller i iToy. Du er kontrollene. Nettopp, bare beveg armene, hodet, eller hvilken som helst kroppsdel. Men du må naturligvis passe på å ha nok plass til å spille på. Og hvis du skulle trenge å stoppe spillet, bare hold hånden rett foran kamera. Og en ting til. Du kan selvsagt jukse ved å flytte deg helt nær kamera. Men da blir det ikke særlig morsomt, vel? Og så, ha masse gøy med iToy! Ha det!